Du kom, kan vi gå tur? Kan du komma och gå tur? Ja, vi må ju gå tur. Kan sån kina. Kan du vara med och gå tur? Du kom. Du, jag syns jag kom. Ska vi gå tur? Okej. Ja, hvis ikke Okine vil gå tur, så må jo jeg gå tur med kattepusen. Ja, da må jeg gå tur med kattepusen. Ja, nå går jeg tur med katta da. Ja, da skal jeg og kattepusen gå tur. Ja. Kan du bare ligge der? Ha det. Ja, det. Nå går jeg tur med kattepusen. Ja. Nå Kikini vil være med, så. Nå må jeg gå tur med kattepusen. Kanskje gå tur med reven? Ja, kattepusen. Må du komme og gå tur? Kine vil ikke gå tur. Ja, katta. Skal du komme? Ja, kom nå. Skal du være med og gå tur? Ja. Må du komme? Ja, kom nå. Da går det tur med kattepusen. Men du kommer.